Jeg jobber som kunstner og lager bilder med veldig uvanlige ting. Her, for eksempel, lager jeg bilder med min egen blod. Og jeg er her til å oppfordre alle til å bli blodgivere. Fordi blod er et levende materiale og kan ikke lages, det må gis. Og mindre enn 2% av den norske befolkningen gir blod. Så tenk på dette når du vet at et halvt liter med blod kan redde opp til 3 liv. Bli blodgiver. Hjelp andre.